Ja, det snart helg, folket. Det fredag I dag, men vi skal selvfølgelig foreta trekking I Elvedikt sin julekalender. Spørsmålet vi har I går, det var hva hette ungdomshuset I Evre sentrum? Og det var det mange som visste. Vi skal se her, det var 128 stykker som visste at ungdomshuset I Evre sentrum heter for Skogvang. Ungdomshuset Skogvang, gamle ærverdige Skogvang. Og da skal vi foreta trekking. Vi har trekkeappen vår klar. Vi trykker på. Og vi får fram nummer 99. Nummer 99 har vunnet I dag. Som vanlig så det mange fine premier da. Det sponset til lokalt næringsliv. I dag så det... Hva det I dag? Ja, det Tustna kaffe og landhandel på Tømmervågen. De sponset en valgfri middag med drikke, pluss en julekasse med diverse godsaker. Tusna kaffe og landhandel altså. Valgfri middag med drikke, en julekasse med div godsaker. Super premie, og vi skal finne ut hvem det var som har nummer 99. Nummer 99, det Linda Angelica Hartbakk. Linda Hartbakk, du har vunnet en valgfri middag på Tusna Kaffe og Landhandel. Gratulerer, Linda! Og vi kjører på til dagens spørsmål da. Klikk opp inn på nvnytt.no og være med I vår julekalender. I dag så spør vi om hva hette komponisten og tekstforfatteren til nordnorsk julesalme. Den bør være overkommelig for de flest. Nvnytt.no altså. Klikk opp inn, vinn fine premier for vårt fantastiske lokale næringsliv. Lykke til!